Tirsdag kveld er det V75 Express. Det er Bjerke og Eskil Stuna som er arrangørbanene. Og med 4 millioner til alenevinner så ligger jo spillforutsetningene an til å være bra, eller hva, Stian? Veldig. En fin spillrunde er det også, så svært spennende tirsdagskveld. V75-1 fra Bjerke startet ut med sprint. Frode Hamre har den mest betrodde. Hun er langt ut i sporet som nummer 6 foran teten herfra. Ja, han er veldig rask til å begynne med i løpende Boare, så det tror jeg han gjør. Jeg er litt usikker på formen. Per nå så er Boare kjempestor favoritt. Jeg tror det blir en hamrevinner, men jeg har mer tro på nummer 8 Tai Targaryen, som har gjort mye jobb selv de siste løpene. Synes han har vært strålende. Han har gått i dødens på utsiden av lederesen. Han har vært tapper og god. Sist så var han jo ute mot Kultrix, McBurney, Emma og Hot Cash. Veldig gode hester. Jeg føler kanskje at motstandsmessig at det er litt mer riktig denne gang, og jeg har veldig god tro på Tai Targaryen, hest nummer 8 i V75-1. I andre avdeling så skal vi hoppe tilbake til Eskil Stuna. Det er et løp for lærlinger. Tenker du annerledes når du vurderer slike løp? Ja, det spørs litt hvordan forutsetningen er. Her som det er et sprintløp, så gjør jeg kanskje det. Jeg har i hvert fall spilt en veldig god, eller skal anbefale å spille en god hest og kuske i løpet. William Ekberg, det er en veldig vass lærlingskusk. Han har riktig nok et dårlig spor med Bo Levallo, men han har en veldig god hest å kjøre, og han var ute mot mye bedre hester sist. Shiraz Design, hest nummer 4, er strøket fra løpet, noe som gjør sporet litt bedre for favoritten, men jeg tror veldig på favoritten i V75-2. Han har form, han tåler å gjøre en hel del selv, og jeg tror han har en bra vinnermulighet, bare han kommer seg relativt billig fram til posisjonen utvendig leder. Fontet, ja, da tror jeg veldig på at han vinner. Vi skal videre til V75-3, og der er det jo 12 kringlers Roskoa som er i kjempeform. Jakta sin tredje strake. Ja, og hun er bra for tiden, Kringlers Roskva. Hun er nok aller best når hun får gå i rygger. Det får hun fra dette sporet, og blir det bare bittelitt tempo underveis, så tror jeg hun har en bra sjanse til å slå de til slutt. For de som eventuelt skal gardere, glem ikke en hest som nummer 6, Båtsmann, som overhovedet ikke er rørt av spillerne til nå, kommer ut etter en liten pause og er en spennende hest i løpet, men en hest, skal man ha det? Ja, det er 12 Kringlers Roskva, som er et bankeralternativ. Var nok bedre nest sist enn sist, men samtidig så er jeg helt sikker på at hun er best når hun får gå i rygger. Som jeg sa, så får hun jo gjort det denne gang. Fjerde avdeling, da skal vi tilbake til Sverige, og det er to hester her som er like godt betrodd i nummer 6 Judge Dredd Sisu og 3 Northman Maxus. Hvem er favoritten din i løpet? Du, jeg kommer til å sette nummer 10 Byron Face først. Det er en sjans å ta, ikke den aller beste kusken, men det er en hest som virkelig er på vei opp formmessig, står grunnlagsmessig og motstandsmessig ganske riktig til denne gang. Jeg tror det kommer til å bli litt kjøring også. Får nummer 3 Northman Maximus, andre valget i løpet. Han er ganske rask, får normalt tet, og da tror jeg det kan bli bra tempo på. Så 10 Byron Face, det er en hest jeg tror det kan være lurt å ta med som en 8-prosenter, så er det i hvert fall en veldig spillbar hest i løpet. Også er jo favorittene gode, da. 3 Northman Maxus og 6 Judge Dredd Sisu, som var kanongo nest sist. Og så ble det litt gærent sist gang, men det er to gode hester i favorittene, men glem ikke Byron Face. I den femte avdelingen så møter vi jo to King OK, en fin fireåring som vant V75 sist. Men han møter 5 Princess Filippa, som har vunnet 3 av 4 løp til nå. Ja, hun er virkelig god, Princess Filippa, det er hun. Og hun er et motbud til King OK. Jeg skal også ha med 4 His Furious. Veldig fin hest som det er bra utvikling i, og som har vært ordentlig god i flere løp, men han har vunnet de to siste løpene sine. Så 2 King OK, det er den riktige favoritten i løpet.
hest som har hatt en veldig progresjon de siste 2-3 månedene, men 4 His Furious og 5 Princess Filippa, de er så gode at de er seriøse utfordrere og bør på kupongen slik jeg ser det. Sjette avdeling fra Askilstuna, det er et hoppeløp. 3 I Love Fox Depart er mest betrodd. Hva kan du si om henne? At hun er bra. Hun er rask, og hun er fort vekk T-testen i løpet. Hun er som sagt veldig rask. Og 2 La Vie en Rose, som Magnus Djuse kjører, det er vel et motbud bike på den hesten denne gang. Litt spennende, og Djuse, eller Magnus Djuse, han vinner jo med det meste han tar i, men I Love Fox Depart, som normalt har T-testen, har en bra vinnmulighet, og det er en berettiget favoritt. 10 Solkattens Olivia er en voldsom avslutter og viste også strålende form sist, så skal man gardere opp litt, så glem ikke henne. Tilbake til William Ekberg i dette løpet, så sitter han opp bak Vestholms Lady Silver, også hun er på gang formmessig og kan være en spennende hest å dra med seg, men I Love Fox Depart, T-testen, det er en riktig favoritt med en bra vinnmulighet. V75-finalen, den er fra Bjerke, og der er det altså 2 hester som møtes. 3 Ask Victor mot 2 Alf Martin. Begge hadde fine løp sist. Og her er det mye gode hester i grunnlaget, og jeg er helt enig med deg. Ask Victor var veldig, veldig god toer i V75-løpet etter pause sist, og han har et gitt seiersbud. Alf Martin strålte sist, han var kanongod i løpet på Jarlsberg også, som Ask Victor ble nummer 2 i. Da avslutte han voldsomt, så begge de 2 favorittene skal på kupongen. Men hva kan 5 Lykkeproffen utrette etter pause? Nå debuterer han for Jens Christian Brenne. En fin hest, en god hest, som det er spennende med i, etter pause. 6 Stolten Mar, unnskyld, ikke rørt formmessig, vant til å møte gode konkurrenter. Og er en spennende hest å ta med seg om han får det rette løpet. Voie Dino, hest nummer 7, tør heller ikke å spille uten. Han tapte for Alf Martin og var langt etter han sist, men er på vei opp formmessig, fått løp i kroppen, og det er en hest som har gått 25-5 over 2600 meter i derby, så det er en veldig god hest. Skal du ha med en kantball, en som ikke har spilt så veldig mye, ta med Elvi Joblesen, galopperte i angrep i løpet som Ask Victor ble toer i på Jarlsberg sist, og det så ut til å være bra med krefter igjen. Da så et åpent, veldig fint spilløp hvor jeg må ha med 6 hester for å ha tro på at jeg har vinneren. Det blir spennende. V75 Ekspressomgangen den starter 20.25, og sendingen den starter klokka 6 med mer info tirsdag kveld.